Da er vi i gang i den populære serien Praktisk horoskoptolkning. Vel å merke for astrologer, eller vel å merke for de som har litt greier på astrologi. Og det vil si at her vil det være rikelig med astrobabbel, det vil si altså, der vil bli brukt uhemmet astrologisk fagterminologi for å på en måte illustrere hvordan en astrolog tenker, og hvordan jeg går til verks når jeg tolker et horoskop. Så her er der en som har vært så hyggelig å stille sitt personlige horoskop til disposisjon, og er klar for å få passet sitt påskrevet her. Så, og det er alt som jeg vet, det er at jeg har med en kvinne å gjøre, som er altså 33 år gammel. Og jeg har vært bittelitt i dialog med henne på Messenger, fordi jeg hadde behov for å spørre noen spørsmål. Ok, og det skal jeg da komme tilbake til. Men altså, det er i det hovedsak alt jeg vet. Kvinne, 33 år, og ja, faktisk, hun er bare 32, hun blir 33 i september. Men ok, greit nok. Skal vi se. Så det første som er slående med dette horoskopet, det er jo det at øynene oftest faller på hvor er solen henne, og solen er jomfruen, og solen er på ascendanten, det vil si hun er et solskinsbarn, hun er altså født ved soloppgang. Så det har jo da en sterk innflytelse ved at hun også samtidig blir det som heter dobbelt jomfru, og ved at det blir, altså det er to av de viktigste faktorene i horoskopet, det vil gjøre, hvis du nå hadde også hatt månen i jomfruen, så ville det vært trippel jomfru. Men hvis det hadde vært for eksempel også bare sol og måne i jomfruen, så ville det også vært dobbelt jomfru. Så lenge noen av de tre på en måte viktigste faktorene i horoskopet er i samme tegn, så blir det dobbelt for det tegnet. Så her er det jo da noe å snakke om med hensyn til, ja, hva vil det si å være jomfru, ikke sant? Altså, jomfruen er et jordtegn, det vil si at hun er praktisk, hun er detaljorientert, så hvis hun skulle komme til en konsultasjon, så hadde jeg nok støvsugt litt ekstra. Jomfruer er kritiske, de er tjenende. Altså, jomfruen er ofte en reaksjon på løven, altså, som er det forutgående stjernetegnet. Og løven, det er på en måte sånn, tjo hei, her kommer jeg, se på meg, jeg er fantastisk, ikke sant? Jeg vil være liksom selskapets midtpunkt, og det ene med det andre, og det lykkes de ofte i. Men altså, jomfruen er en reaksjon på det, hvor det handler om i mye større grad om å jekke ned egoet, være på en måte mer i bakgrunnen, være en tjener, det er det som er viktig. Det er ikke ego og den jeg er, men det som er viktig, det er at ting fungerer. Det å kunne være nyttig, praktisk, nøktern på, ikke sant? Så det er på en måte en viss tilbakeholdenhet her fra jomfruen, men det er også beskrevet som det perfekte menneske som har på en måte en naturlig ydmykhet og på en måte går litt stille i dørene her. Så jomfruens svaghet er og at de kan bli veldig kritiske, og ikke minst også selvkritiske. Ikke sant? Sånn at de er på en måte sin egen verste fiende på den måten, at de også kan på en måte rette kritikken innover. Så derfor så handler det også mye om selvtillit for jomfruens del. Ok, men la oss gå videre. Så handler det også om at det er altså da Merkur som disponerer eller hersker over jomfruen, så det vil si, oftest er jomfruen mentalt aktive, de har evne til å analysere og tenke klart, så det er på en måte kan være en veldig aktiv mental side når det er altså da Merkur som opererer her i et jordtegn. Så det vil si at hun vil nok kunne identifisere seg med å være jomfru og kjenne seg igjen i de på en måte generelle beskrivelsene som gjelder for jomfruen. Men ok, så videre, og også det at når det da er sammenfallende med ascendanten, så vil det jo også si at det som er i utstillingsvinduet, det er også det hun har på lager. Så dermed ser det ikke, altså hun vil også fremstå
nettopp som jomfru og vil ha se det på en måte, ha det synet på livet. Så av og på en måte, som jeg da sier, gå litt stille i dørene, vær tjenende, vær på en måte hensynsfull og på en måte ikke stå, liksom, slå på stortrommen for ved enhver anledning. Ok, så så er det jo da andre ting, da ser vi jo videre på månen, ikke sant? Og månen den er i steinbukken. Så dette forsterker jo da jordelementet deluxe, ikke sant? Og det forsterker også en innadvendt side ved at både jordtegnene er her innadvendte tegn. Og så det er på en måte noe av det dominerende her, så da vil du se, hvis du da skal se på elementene, så er det altså et element som mangler, og det er vann. Og det betyr at det kan ha en viss sånn uttørkende effekt, fordi altså, jord, de som driver med litt hagebruk, de vet at de må vanne plantene ganske ofte, og hvis de ikke, så tørker da jorden ut, og spesielt da hvis det da er vind og der er varme, ikke sant? Så der er et par planeter i ild her, og der er en planet i luft, så de elementene som er til stede, det er jo da masse jord, og så er det da litt grann ild, og så er det da litt grann luft, ok? Så, og med hensyn til kardinale kvaliteter, eller, ikke sant? Altså det, jomfruen er et bevegelig tegn, sånn at det er bevegelighet, det er forholdsvis en jevn fordeling av det bevegelige, og altså steinbukken der hvor månen hører hjemme er kardinalt, og så er det da i husene, så er det på en måte en forholdsvis god overvekt av det kardinale huset, det vil si første huset er veldig sterkt ved å ha både horoskopherskeren Merkur og solen til stede i første hus. Videre også er Mars veldig sterke ved å være på MC, så den vil også herske over tiende hus og første hus, og tiende hus er på en måte sterke som er kardinale hus. Og så ellers, så ok, femte hus er et fast hus, og det er også ellevte hus. Så på en måte, jevn fordeling at du har tilgang på alle de tre kvalitetene, sånn at det er både på en måte kardinalt fast og bevegelig her til stede, både tegnmessig og husmessig. Ok, så når man da ser på sterke og svake planeter her, så er på en måte Merkur er veldig sterk ved å være i sitt eget tegn. Solen er sånn sett nøytral i jomfruen. Og Venus er kjekk nok i løven, og tilsvarende er Jupiter grei nok i løven, og Mars er grei nok i tvillingene. Den planeten som er ute og kjører her, det er jo da definitivt månen, fordi den er altså da i eksil, så det heter, i steinbukken. Det vil si den er det motsatte tegnet av krepsen, hvor den hører hjemme. Og den er jo da altså i tett clinch med Saturn, sånn at månen, som handler om hennes følelsesmessige side, hennes instinktive side, ubevissthet og så videre, at det vil føle seg trygg ved, det er på en måte litt under press her i den posisjonen. Så det skal vi snakke mer om. Saturn er veldig sterk ved å være i sitt eget tegn. Så det som skjer her, hvis vi ser på, altså det er på en måte to lag i dette horoskopet, og det er hele den konsentrasjonen av planeter som går fra Merkur, Solen, Venus, Jupiter og Mars, som er hele den østlige siden av horoskopet, og som da handler om et behov for å forstå seg selv, et visst behov for å beskytte seg selv, og så har du da en annen, og den disponeres over av Merkur. Hvis du ser på disposisjonsrekken her, så vil du se at Mars, den disponeres, den er i tvillingen, så den disponeres under Merkur, solen disponeres under Merkur, så Merkur hersker over, eller disponerer over hele det området av horoskopet. Og videre har Saturn sin egen leir, som da den disponerer over hele den gjengen av planeter med Uranus, med Uranus, Neptun, Saturn og månen blir da disponert over Saturn. Sånn at disse to
disse to leirene i horoskopet, de vil også påvirke hennes på en måte liv på den måten, at hvis vi ser på hvilke hus er det som Saturn da styrer over, så Saturn styrer over femte hus, som styrer og styrer over sjette hus. Så det femte hus handler da om barn, det handler om hva du gjør på fritiden, det handler om livsglede og livsutfoldelse, det handler om kunstneriske evner og så videre. Så det er det på en måte det hvor på en måte Saturn styrer, og sjette hus det styrer, handler om helse. Så det kan godt være at det også er et tema som er verdt å snakke litt om begge de to områdene. Og så kan du si at det er de områdene som det er på en måte en mye tyngre energi, og det er liksom der på en måte, jeg vil si, den største utfordringen er i dette horoskopet er definitivt det aspektet mellom månen og Saturn, som er på en måte at det er mye, altså det er nærmest som at hun har en bil hvor hun kjører med håndbremsen på her, og at ved å bli på en måte mer bevisst på dette aspektet, så er det gjerne mulig å gi slipp på håndbremsen og gi mer gass og kunne utnytte sitt potensial bedre. Så jeg tror at dette er definitivt noe som hemmer, og det på en måte bremser henne i sin videre vekst og utvikling. Ok, altså så jeg sier da, alt den leiren som Merkur på en måte disponerer over her, det er på en måte en mye mer livlig side, og hvor hennes talenter for å kommunikere og formidle, og ikke sant, altså de på en måte kommer til uttrykk, og de disponerer resten av livsområdene. Så det vil si, ikke sant, altså parforhold, altså nære relasjoner disponeres av Jupiter, til og med åttende hus, og niende hus, det disponeres av Mars, og ok, og 11. hus disponeres riktig nok av månen, men Jupiter er det huset, så det lyser liksom opp. Og så er det altså, ok, så er altså Venus da i 12. hus. Det er altså noen ting å legge merke til her videre, det er jo da at Venus er uten aspekter. Og da vil en dobbeltsjekke på deklinasjoner, om det er noe som kan redde Venus, at hvis den var en deklinasjon med en planet, så kunne det gi på en måte et skjult aspekt, men det er det ikke. Så det vil være et tema, hvordan hun integrerer kjærlighetsenergien sin og livsgleden og de tingene hun verdsetter og setter pris på, estetisk sans og så videre. Så den er på en måte inneklemt og bortgjemt litt i 12. hus her. Så det kan godt være at det er en side som hun har på en måte litt vanskelig for å kunne få kontakt med. Og så da er det handler om hvordan kan du på en måte få det mer fram i livet. Ok, og neste som er viktig å sjekke, det er jo da altså, om det er retrograde planeter, og spesielt når hun har jomfruascendant, så er det viktig å sjekke Merkur om den er retrograd. Fordi da er det altså et interessant fenomen, og det er det du skal sjekke, det er hva tid går Merkur direkte etter fødselen. Og da i hennes tilfelle så går det altså 17 dager fra Merkur, fra hun ble født, til at Merkur går direkte. Og det tilsvarer da i direksjon, det tilsvarer da 17 eller 18 år. Så det som da blir spørsmålet som jeg da nettopp hadde stilt henne, det var, ja, skjedde det et skift i livet ditt når du var ca. 17-18 år gammel, hvor du gikk fra å være innadvendt til å bli mer utadvendt? Ok, og det har jeg hatt på en måte en del spennende erfaringer med ved å stille akkurat dette spørsmålet, og jeg husker en var det som hadde da nettopp enten jomfru eller ascendant eller tvillingascendant, og så sier det, ja, stille nettopp det spørsmålet, så sier jeg, nei, det var ikke liksom noe, hun kunne ikke tenke på noe i den retning. Og så, men ofte så hendte det om å stole litt på horoskopet, så da presset jeg på mer, men altså, hør, var det ikke noe med at du kunne på en måte følt deg litt hemmet og begrenset i barndommen, og at det da på en måte skjedde et skift, hvor du på en måte ble mer utadvendt og mer friere i din livsutfoldelse. Og så sier jeg, å ja, jo da, altså,
Jeg ble født med en ryggskade som gjorde at jeg måtte gå med et jernkorsett hele barndommen. Og når jeg rent faktisk blir den alderen du foreslo, det var altså da 13 år, ja, da tok de av det. Og da fikk jeg plutselig venner og kunne gå på stranden og begynne å leke og det ene med det andre. Ikke sant? Ok, så hvis ikke det var å bli på en måte mer utadvendt, så vet ikke jeg, ikke sant vel? Så det var på en måte et veldig interessant eksempel, ikke sant? Og jeg hadde også for eksempel noen som jeg kjente, de hadde en sønn, ikke sant? Vel, han satt bare på rommet og hadde ingen venner og det ene med det andre, ikke sant? Og foreldrene var bekymret, men da kunne jeg se det at i løpet av ett år så ville Merkur gå direkte, og han ville da få det skiftet og riktig nok, sant? I løpet av et år så plutselig så var han utadvendt og fikk masse venner og spilte revy og teater og i det hele tatt, og sånn at det kan være ofte veldig reelt, så det er jo lagt noe som jeg spurte henne om det var et sånt et skift i den alderen, og det hun kunne ikke liksom riktig identifisere noe akkurat der, men det som hun da bemerket var at hun var blitt mobbet i barndommen, så det er altså da en informasjon som hun da fikk, og at det da opphørte når hun da ble litt grann eldre, altså da i riktig nok i 20-årsalderen, så kom hun på folkehøyskole eller et eller annet sånt, og da på en måte fikk hun kjæreste og venner og det ene med det andre, og at det da var da nettopp dette skiftet, at denne perioden av når du blir mobber i barndommen, så er jo da nettopp det at det blir på en måte en isolasjon, det blir hele din evne til å kommunikere og formidle, blir på en måte sterkt hemmet på den måten. Og det tror jeg da har noe med blant annet månen i konjunksjon med Saturn å gjøre, at det har gått, det har handlet om at hennes selvtillit har vært på en måte ikke tilstrekkelig, og det er sånne ting som ondskapsfulle barn da fanger opp og utnytter til på bekostning av andre, ok? Sånn at, så det er på en måte verdt å ta høyde for akkurat den der, når Merkur går direkte. Og så kan du si at hvis det da ikke har jomfruascendant eller tvillingascendant, så vil det omfatte det huset, eller de husene som Merkur hersker over, at det er de livsområdene som kan ha denne her overgangen fra inadventhet til utadventhet. Men det at du er født med en Merkur retrograd, det har også en effekt fordi det påvirker tenkningen. Det vil si at personer med en Merkur retrograd, de har behov for å på en måte tenke gjennom ting litt mer grundigt. Og det er nærmest som det er en sånn slags form for hukommelse fra tidligere liv, og at de er på en måte klare over at ting er mer kompliserte enn de utgir seg for. Så det ofte så kan det gi seg utslag i en større ettertenksomhet ved at de er ikke så fullt så raske til å trekke konklusjoner med en Merkur retrograd. Ofte kan det også være at de har vanskelig for å på en måte sette ord på det som de føler og sitt indre liv, som gjør at mange for eksempel musikere, komponister og så videre kan ha en Merkur retrograd, fordi kunst og musikk og så videre er på en måte en annen måte å sette ord på eller uttrykke det usagte som du på en måte har en følelse av og på en måte har et behov for å uttrykke. Så det kan godt være at det nettopp påvirker hennes evne til å på en måte oppfatte kunnskap og at hun på en måte har denne, som jeg da sier, en større refleksjon og en større ettertenksomhet med en Merkur retrograd. Så det er på en måte viktig å ta høyde for. Så videre, mens vi da ser på altså det som heter direksjon, så det du ser, hvis du ser på avstanden mellom solen og Venus, så du kan se at der er det altså 16 grader mellom de, og det kan ofte bety at når hun ble 16 år, så opplever hun på en måte kjærlighet for første gang, og ofte kan være da en forelskelse, eller det kan være på en måte en oppblomstring av kjærlighetslivet. Så den maksimale avstanden mellom solen og Venus er 45 grader, ikke sant? Så det kan si at hvis du har den avstanden, så blir det altså, når du blir 45 år, så kan du oppleve den store kjærligheten. Så det er litt individuelt, men det er liksom noe å på en måte bemerke, og at derfor så handler det også litt om at, spesielt når hun da hadde den Merkur retrograd, så handler det om, ja, hva skjedde,
Og når du da var 16 år, sant, så kunne du tænke mig, at netop 17-18 år, at det var en tid, hvor på en måde netop kærligheden vågnede til liv, og at, og hun sagde rigtig nok også, at, eller nævnte, at du havde også fået en kæreste i denne perioden. Okay, greit nok. Så, så, ja, så her er det jo liksom noget at tage fat i, hvor langt det er kommet nu, så greit nok. Så, så det vil jo være, altså som, som det er i veldig mange horoskoper, så handler det om at snakke om forældredynamikken, fordi altså man kommer ind med disse her mønstrene, som jeg tror liksom, det er liksom meningen, man skal på en måte, det er vår karma og på en måde jobbe med disse mønstrene. Ikke? Så her vil det handle om at sige, hvad er det, som sker her med denne månen? Og, og at det, jeg tror, det handler jo da om forholdet til moren. Altså, hvordan var, var moren strenge? Var moren avvisende? Var moren kjølige? Ikke sant? Og at det var, der var på en måde en, en følelse af, at det var ikke så let at blive accepteret. Kanskje at, og at moren på en måde var hemmende og på en måde at det var ganske strengt i dette her hjemme her, enkelt og greit. Så der er en, en, et 135 graders aspekt med sol og måne, som betyder, at du kan opleve forældrene nok så forskellige, og at der kan være på en måde konflikt og spænding mellem forældrene. Men se på forældre hjemme her, ikke sant, som er da, det er da 17, som er på fjerde husspiss, så da er det rigtig nok Jupiter, som hersker over fjerde hus, og Jupiter ligger egentlig veldig godt an i løpen ved at den er i et harmonisk aspekt til Mars, sådan at, at det kan godt være, at det er en, liksom en modificerende faktor, at det der var forholdsvis fred og fordragelighed i hjemme, men kanskje også mye med, med kunskap, og at forældrene var, der var liksom uddannelse og kunskap til stede i barndomshjemmet. Rigtig nok Uranus i fjerde hus, som kanskje kan tyde på, at det også allikevel var på en måde urolighed og en vis utrygghed i hjemme her. Så det er sådan ting, som det går an at diskutere og snakke lidt om, sant? Men jeg tror, at, at der er liksom grundlag for at bearbejde den relation, specielt til, til mor med denne her konstellationen. Videre, så når du da ser på relationen til far, så vil det også være, ved at der er en, et 135 graders aspekt til, til Saturn fra farens side. Så det kan også være, at, at han heller ikke var så veldig accepterende eller at der også kunne være en vis følelse af afvisning fra den siden. Så det er på en måde Saturn, hun må lære at blive venner med her, fordi Saturn er på en måde denne hemmende faktoren. Altså, solen er videre i et trigon, et harmonisk aspekt til Uranus og Neptun. Så det kan på en måde tyde på en vis kanskje netop åndelig interesse, og en veldig selvstændighed, som kommer da med Uranus i et godt aspekt til solen. Nå er det altså noe i astrologien, som heter all aspects are squares, er det altså noe som heter, det vil si alle aspekter er kvadraturer, og specielt når det kommer da til de ytre planetene. Så her bliver det også noe hvordan man skal tolke, om, hvis du skulle tolke den forbindelsen, som solen har til Uranus og Neptun, hvis man skulle tolke det som kvadraturer, så ville dette blive på en måde en helt anden tolkning, fordi da ville det være kunne tyde på, at der var en stor utydelighed knyttet til faren, at faren havde kanskje et alkoholproblem, kanskje han var sjømann, mye vekke og så videre, og videre også med til Uranus, så ville det være tyder på, at faren var fraværende, og at det udviklede en følelse af, at her i livet, så må jeg klare mig alene. Sådan at det giver på en måde en selvstændighed, og at der er på en måde egentlig en stor afvisning fra på en måde begge forældrenes side her. Så dette er sådan ting, som det ikke er så let at trække på en måde nogle sådan raske konklusioner af, når jeg da på en måde bare tolker et anonymt kart her. Ikke sant? Sådan at det
Så det er det som en astrologisk konsultation i stor grad drejer sig om. Det er jo netop at prøve at få tag i disse grundlæggende psykologiske forsvarsmønstrene, som alle har i større eller mindre grad, fordi det er ligesom det man skal jobbe med her i livet. Og de uttrykker sig i, de uttrykker sig først og fremmest netop i barndommen, hvor det bliver på en måde første runden af at bearbejde de mønstrene, og så følger det os videre i livet, sådan at de på en måde er en konstant faktor, som det på en måde handler om at blive sig lidt grann bevidst, fordi det er de, som på en måde præger personligheden og den person, som jeg bliver. Okay, så dette ville være netop dette ville være vigtigt at på en måde kunne få tilbagemeldinger på og diskutere, hvordan fungerer dette i livet og så videre. Så her er det altså grundlaget for, at det er ligesom noget af det, som jeg ser som forældre, dynamikken her, og de mønstrene, som dette her da afstedkommer. Så der er definitivt en på en måde, sådan som jeg ser det, der er på en måde en hemning ved at hun holder sig selv tilbage, både ved at være jomfru, men også denne her store koncentration af planeter i steinboken. Og steinboken handler jo da om at være alvorlige, være seriøs, tage ansvar og på en måde være veldig ansvarlig, men også der er en frygt for at gøre fejl, som da kan netop være, ikke sant, i tillegg til at du er veldig kritisk og så videre. Så det gælder om at få på en måde tilgang på Venus i løven, som da er i 12. hus, som er en ligesom indadvendte side, og Jupiter også, der får tilgang på den, som er i løven, og specielt den livlige Mars i tvillingene, får tilgang på den lyse siden, og kunne udfolde sig der. Så Mars i tvillingene er jo en kjekke position, og veldig indflydelsesrig, ved at Mars er i på MC og altså i spidsen af 10. hus her, som da vil påvirke yrke og karriere, og videre ved at Mars er i et kjekt harmonisk aspekt til Jupiter, det gør at denne her på Mars kan være på en måde ganske lykkelig, og at hun elsker at kommunikere, hun elsker at formidle, og ikke sant, men der fik jeg også rett med en tilbakemelding på at hun alligevel ikke følte sig hun følte sig ikke så super komfortabel med at stå foran en gruppe eller et klasserum og så videre. Ikke sant, så det betyder at den hemningen av manglende selvtillit, den då på det gjør at du ikke på en måte kan helt slå ut håret og slå ut vingene, fordi her er det på en måte et enormt potensial for at kunne være en formidler. Så hvis det skulle ligesom, her vil jeg jo sagt, at yrkesmæssigt, så er jo kanskje lærer, ikke sant, at hun er på en måde i, altså at bruke sine talegaver og sin formidlingsevne her, skulle en tro. Men det kan være et på en måde et lidt konservativt element, så jeg tænkte, jeg kanskje er jo interessert i kunst, men kanskje også noget, som har med ældre kunst at gøre, kanskje kunsthistorie eller et eller andet sånt. Og i sant at det er en måde, hvor hun på en måde savner og kommer mere i kontakt med Venus i løven her, og som da kan være en gjetning fra min side ved at hun er glad i kunskap, men det er alligevel at hun gerne foretrækker mere at studere det og ikke fullt så mye. Ikke følt så mye underviser det, men det er kanskje det hun i større grad skal gjøre, at hun skal på en måte overkomme den generthetene og den manglende selvtilliten og den selvkritiske tingen. Så jeg vil jo tro at hun vil kunne fungere bra netop som en lærer og en formidler, definitivt, og at hun, og så må hun da finne ut hva slags kunnskaper er det hun er interessert i at formidle. Ja, en liten tilføjelse. Jeg tror, der er andre ting at sige om yrkesvalg, fordi jeg tror, at det går en god del på økonomi her, rett og slett. Og sådan at jeg tror lige godt, at du kan kanskje være engageret i salg, og at du kanskje også
kan bruge sine jomfruevner til at holde styr på regnskaber og lidt sådan forskelligt. Så det kan godt være, at det er en anden side ved, at hun længere har mere lyst til at være liksom lidt bag kulissene her, og bruger sine kommunikationsevner på andre måder. Så det kan godt være, at hun kan være en glimrende sælger ved, at hun har, altså har solen på ascendanten, og da er du normalt på tilbudssiden, ikke sant? Og der er liksom Venus i progression vil komme senere i livet, vil komme mere frem. Nå er han rigtig nok kommet i vægten, ikke sant? Sånn at hennes charm vil på en måte komme mye mere til udtryk etter hvert som hun bliver ældre. Så det kan godt være, at det er andre yrkesmæssige sider, som at det ikke fullt så mye går i retning af kunskap, men det går vel så mye i at på en måte formidle. Og netop fordi altså, tvillingene, Mars i tvillingen, det handler vel så mye også om handel og samhandling og så videre. Ikke sant? Så det kan godt være, sant? Så økonomi kan godt være et vigtigt område. Så at det er jo da Merkur som hersker over hendes andet hus, så at der er sikkert orden på økonomien, må man håbe. Når det kommer til måneknuten, så er jo de lidt sådan paradoxale her, ved at den sydlige noden er i løven i 11. hus, og den nordlige er i vandmannen i 5. hus. Ikke sant? Sådan at temaet her er, at hvis du skal fra tegnmæssig, så betyder det, at du har på en måde været stærke på egne præmisser i tidligere liv, og at du i dette liv skal i mere større grad inkludere grupper og deltage i større grad i fællesskabet, og ikke fullt så mye spille første fiolin. Og det hjælper da selvfølgelig også den inkarnation i jomfru henne til, så det ligger godt an for akkurat det. Men husmæssigt så betyder det jo, så er det jo liksom den omvendte beskeden av at hun har været netop i en leder i fællesskabets rolle, og at i denne inkarnation så skal hun tage mere hensyn til sig selv. Okay? Så det er liksom notaksen sender liksom doble signaler her. Så jeg tror jo definitivt at det handler om netop at hun må, okay, hun må finde sig selv. Hun må etablere og liksom gjenopprette selvtilliten her, for at du skal kunne fungere i grupper. Okay. Så hva skal han lægge mest vægt på? Jeg tror rent faktisk, at husene rent faktisk er det vigtigste, og at det er rejsen fra 5. hus til 11. hus, som er det vigtigste, og at hun har Jupiter der. Så jeg tror det, at hun vil. Jeg tror det, at det er meningen at du skal komme ut med, at du skal netop engagere sig i grupper, i at holde liv i vennekretsen sin, ha et stort netværk, og på en måde få den Mars til at på en måde blomstre, og på en måde ikke være redde for at på en måde formidle sig, og stå foran en forsamling, og på en måde netop dele den kunskapen, som hun har på lager, og som for hun gør ting veldig grundigt, og er veldig arbejdsom og på en måde går grundigt ind i de tingene, som hun interesserer sig for. Så det tror jeg er vejen at gå i dette tilfælde. Så det kan godt være, at med hensyn til helse, så er jomfruen er oftest udsat for fordøjelsesproblemer. Det er magen og tarmsystemet, som på en måde kan få problemer, og sådan at du kan se, at denne her manglende selvtilliten, den kan have på en måde skabt liksom uroligheder i fordøjelsen og så videre, som da kan give visse helseproblemer. Og netop fordi, at Saturn da hersker over 6. hus, som også har, og, altså den er i vandmannen, så det har liksom noe med nervesystemet at gøre, og som da kan også gjerne skabe en nervositet, og at det er på en måde bekymring og manglende selvtillit, som på en måte da kan gå ud over helse og enkelte greier. Så det er jo da selvfølgelig vigtigt at spise god mat, og jomfruen er jo netop også vanligvis optaget af helse, og er oftest noen af de, som har på en måte lettest for at disciplinere sig i matvejen. Så det kan være altså noe å være opmærksom på, ikke sant, og at du kan da, som jeg da sier, være lidt disponert for at det er det, som er gjerne det svage punkt rent helsemæssigt. Så
Så det er liksom sånn i det store hele, det som jeg vil si her, og at i en konsultasjon så vil det handle om å få fram hva er det som er talentet hennes, og talentet tror jeg nettopp er å vekke livsglede og begeistring og få fram ildelementet her. Men det som hun vil kunne trenge mer av er på en måte vannelementet, det vil si hun trenger å komme mer inn i følelsene sine, hun trenger å på en måte kjenne litt på hva er det denne her grunnleggende foreldredynamikken som oppstod tidlig, hva er det den handler om, hvordan har barndommens mønstre påvirket henne for å på en måte frigjøre en større grad av selvtillit, enkelt og greit. Okay. Så det vil være bra når du ser på syvende hus, hvor hun har i fiskene, så du kan si hennes verdier med hensyn til en mann, vil da være noen som er altså som, hvor det er Jupiter som hersker da, ikke sant? Men altså, det er fiskene som betyr at det er et stort behov for og nettopp at parforholdet kan være den kilden som kan gi en større tilførsel av vann. Så hun vil ha godt av å omgi seg med menn og en partner spesielt som på en måte har og som delvis har en god innflytelse av vann i horoskopet sitt, som kan bringe inn den energien i livet hennes. Så det bør hun på en måte sjekke, sånn at du ikke får en tilsvarende en som er en sånn tørrpinne, som ikke har nok følelser, som kan på en måte, for det trenger hun for å på en måte gi, liksom løsne opp for denne her jordkvaliteten. Okay. Ja, så en skal jo være forsiktig med å være for bombastiske når en tolket horoskop, fordi altså mange sånne ting som på en måte blir sagt for, som også for å sette ting på spissen, de kan på en måte feste seg i bevisstheten og på en måte skape på en måte et feil selvbilde. Det har noe med, altså femte hus, det handler jo også definitivt om barn, og så du kan si at hvis hun får barn, hvis hun har barn, det er jo ikke klar over, jeg tror ikke hun har barn, det er at jeg har ikke inntrykk av det lille vi kommunikerte der, så vil du ta det veldig på alvor, men det er ikke sikkert at hun får barn når hun da har Saturn i femte hus. Okay? Saturn er riktig nok i sitt eget tegn, som betyr at Saturn er veldig sterk og kan vise seg fra sin gode side. Sant? Men altså, det kan være at det er da på en måte en delvis, hva skulle du si, frykt for å få barn, eller at det kan være at det føles som at det er så stort ansvar å få barn, at det kan på en måte holde henne tilbake til å ville ønske å få barn. Så det er jo noe som definitivt kunne vært og diskutert i en konsultasjon. Hva tanker har hun seg om det? Altså hun er i en alder hvor det begynner å haste litt med hensyn til å bestemme seg for om hun skal ha barn eller ei. Og det har også noe med at hun har nå passert sin Saturn return. Ikke sant? Altså den var, det er altså når hun da var 28-29, da har Saturn gått gjennom en runde i horoskopet. Og det er jo da den første Saturn-syklusen som går fra, altså det er jo da barndom, ungdom og utdannelse. Så du kan si når du blir 28-29 år, det gjelder for alle, så må du liksom ta stilling til hvordan skal den andre Saturn-syklusen se ut? Hvordan skal mitt voksne liv være? Skal jeg ha barn? Skal jeg ha familie? Hva slags yrke skal jeg velge? Og så videre. Så det er på en måte, det er liksom siste sjanse til å velge, sånn at hvis hun ikke har gjort det allerede nå, så er det viktig at hun på en måte bringer klarhet i hva slags perspektiver skal hun ha på sitt voksne liv. Okay? Så det ville definitivt vært noe å diskutere, hva forhold har hun til å ville ønske å ha barn, eller har hun barn allerede? Og i så tilfelle så tar hun den oppgaven på alvor veldig, og blir på en måte veldig til stede for barnet sine. Men den skal alltid, men det kan også være at hun kan, noe som ofte kan skje, er at vi på en måte reproduserer, vi gjentar de mønstrene som vi på en måte foreldrene hadde. Og så det må jeg jo også innrømme, at det kan jeg faktisk se i mitt eget liv, at jeg ble veldig mye den samme type far som jeg selv hadde. Og at jeg klarte ikke helt å helbrede den form for, hva skal du si, at han var forholdsvis fraværende. Og
det lykkes jeg også forholdsvis bli i forhold til mine barn, ved at, at i og med at ikke han kunne lære mig den nærheden av å være en liksom tilstedeværende far, ja, så måtte jeg, så hadde ikke jeg lært det. Så det, der er det på en måte at hun kan risikere at når hun får barn, at hun kan risikere å komme i lignende rolle og gjenta de mønstrene som moren hadde overfor henne. Men det er klart, altså, jo mer modne vi er, jo mer reflekterte vi er, jo mer kan vi også på en måte frigjøre oss fra horoskopet. Så du kan se at mer ubevisste mennesker, de blir styrt av horoskopet sitt, og jo mer du kan på en måte bevisstgjøre disse kreftene, så er det mulig å på en måte bli i større grad fri fra det, og på en måte nettopp, og det er derfor at på en måte astrologien inviterer til en form for selvutviklingsprosess ved å bli oppmerksom på de mønstrene. Ok, så ja, skal vi se, altså det er jo flere horoskoper her, altså det som er interessant det er jo det at nå la jeg et øyeblikkshoroskop for det tidspunktet som jeg startet denne konsultasjonen, og det kan godt være at det øyeblikkshoroskopet er vel så relevant som så hvis den forestiller seg at hun rent faktisk var her nå. Og dermed så det som var litt interessant med det, det er at det hadde jomfru ascendant når jeg startet opp her. Så det kunne være at det fortalte meg noe om hva vi egentlig skal snakke om, og det at Merkur nå er retrograd, det er også på en måte relevant, for det at det har hun i horoskopet sitt. Og det som du da ser på, det var, sant, og da øyeblikkshoroskopet vil si noe om hvor hun er i livet sitt henne, så kan du si at ok, hvis hun da er i jomfruen, så handler det om at ok, hun er nysgjerrig, hun ønsker på en måte bare å forstå seg selv litt bedre, hun ønsker å forstå, analysere seg selv, og det er derfor det er det som er hennes motivasjon for å på en måte ønske en astrologisk konsultasjon akkurat på dette øyeblikket. Så videre så er jo da Merkur i 11. hus, og det på en måte, det forteller jo da også noe om at hun er i et tenkende modus her, men ikke sant? Det som er interessant er at den er i løven, og 11. hus er nettopp i løven i hennes eget, altså der er Jupiter i løven i hennes fødselshoroskop i 11. hus, så derfor tror jeg det ville nettopp understreke det som jeg har påpekt i tolkningen, at jeg tror 11. hus er viktig, det vil si, jeg tror det er viktig at hun skal komme mer ut, hun skal på en måte være aktive, mer sosialt i forhold til nettverk, kanskje nettopp i forhold til undervisningssituasjoner og formidler og for grupper og så videre. Så det er liksom, øyeblikkshoroskopet er på en måte en pekepinn på hvor er hun henne i livet. Og så er det da at månen er også viser noe om hvor hun er henne i dette øyeblikkshoroskopet. Og den er da i konjunksjon med Jupiter, og Jupiter representerer partneren. Og partneren er da representert i 7. hus, det som er da på fiskene, så er det altså Jupiter som hersker over det. Og så er det i 9. hus, så da kan det kanskje tyde på at det kunne være en god tid å reise på en ferie til utlandet med partneren, for eksempel. Eller kanskje hun allerede er på ferie med partneren i utlandet. Ok, for det vi vet. Så øyeblikkshoroskopet, konsultasjonshoroskopet er gull verdt i en konsultasjon, fordi det vil kunne gi grunnlag på å svare på konkrete spørsmål. Ja. Så hvis hun sett nå rent teoretisk at hun hadde spurt om hvordan går det med partneren min med å ha litt krise i forholdet her, så vil du se det at månen beveger seg vekk fra Jupiter, altså Jupiter vil være partneren i dette tilfellet. Jupiter er i Tyren, men månen er i Tyren som er eksaltert, så månen er mye sterkere enn Jupiter i dette tilfellet, men de beveger seg vekk fra hverandre, og så beveger månen seg i retning av Uranus, sånn at det kunne faktisk tyde på at det kunne bety at forholdet kunne bli slutt etter da 4 måneder, for eksempel, fordi det er fire grader mellom månen og Uranus. Sånn at det, men det er da bare sånn en ren spekulasjon i tilfelle. Det
tilfelle hun skulle spørre om akkurat det. Men det, okay, det kunne også bety noe annet. Altså det kunne bety når månen da kommer frem til Uranus, det kunne bety at okay, det skjer, de finner på noe nytt. De kanskje de foretar nettopp en spennende reise. De bryter på en måte opp i et mønster, og det skjer en radikal fornyelse av forholdet. Så det er nettopp det med astrologien. Du kan tolke det i mange retninger her. Ok, så dermed så er altså konsultasjonskartet verdt å se på, og det er også verdt å se på transittene og progresjonene. Det er ikke så veldig mye å hente. Ok, nå vil jeg ta på transittene først, og det vil si at du har Pluto i steinboken, og det vil si at Pluto har altså vandret gjennom den bøttepaletten av Saturn og månen, så det vil si at de siste tre årene kan ha på en måte vært ganske utfordrende for henne. Sånn at hele dette temaet av, som jeg har snakket om i det vindelige nå, om selvtillit, og det å på en måte verdsette seg selv, det å nyte livet, det har på en måte vært under press. Og sånn at det har, de tre siste årene kan ha på en måte vært en ganske utfordrende tid av den grunn. Og det samme gjelder også at Saturn har på en måte passert gjennom dette området i nettopp de tre, ok, for Saturns vedkommende i de siste to årene, eller i hvert fall det siste året. Sånn at det er på en måte, har på en måte vært antageligvis en veldig utfordrende tid for henne, og at det som er de gode nyhetene her er det at Saturn har beveget seg vekk fra dette tegnet, og videre så kommer Pluto også til å forsvinne ut av steinbukken. Så det vil si at her er det på en måte lys i tunnelen, sånn at den eventuelt, hva skal du si, presset som hun har da følt i de siste tre årene, det er det all grunn til at det på en måte vil lette, ok? Uranus vil bevege seg over MC, men det skjer ikke riktig nok før i 2025, så du kan si at i løpet av 2 til 3 år så kan det godt skje at det skjer en fornyelse på jobbfronten, at du får kanskje om 2 til 3 år så får du kanskje en ny jobb, en ny og spennende jobb, at det åpner seg opp helt nye muligheter i jobbsituasjonen. Så det er liksom to, ok, Saturn vil da bevege seg inn i hennes 7. hus, og det vil si at hun vil kanskje gjøre seg tanker om det forholdet som hun er i, eller skal være inne i, og så videre. Hun vil ta på en måte parforholdet mer alvorlig, og vil på en måte vil lete etter et mer seriøst forhold, eller på en måte finne meningen i forholdet. Det kan også bety at liksom forholdet også kommer under press i den perioden, hvor da Saturn i de neste 2 til 3 årene vil bevege seg gjennom hennes 7. hus. Ja. Så det er liksom noen av de, jeg vil si, de transittene som er verdt å legge merke til i dette. Men jeg synes at progresjonene, så har hun da den progressive månen, progressive solen har gått inn i vekten. Så det på en måte, det løsner litt opp og skaper litt mer luft, og at hun får en undertone av et større fugleperspektiv på livet sitt. Du kan se ting mer utenifra. Hun vil på en måte bli mer reflekterte, med når da solen har på en måte gått inn i vekten her, tilsvarende også i progresjon så har Venus gått inn i vekten, så det gjør at det kanskje nettopp den kjærlighetsenergien hennes, denne verdsettelsen av det som er harmonisk og vakkert, det har også på en måte blitt kommet inn i en mye bedre posisjon enn der det har vært ved å ha vært i 12. hus og så videre, og har på en måte kommet seg mer opp over under opp over overflaten. Så det er en positiv innflytelse, og videre også det at den progressive månen er i opposisjon til hennes Venus. Det er også ytterligere en indikasjon på at Venus kommer mer fram og blir mer til stede i livet hennes definitivt. Ja. Så den progressive månen er i væren, og den er i 8. hus. Så det er også noe som kan tyde på at hun kan føle seg litt mer handlekraftig og energisk og på en måte inspirert til å ta mer initiativ i denne perioden. Ok, 8. hus inviterer det kanskje til en større grad av selvrefleksjon, og at dette horoskopet føyer seg da inn i en prosess av å
se litt mer dypere på hvem er jeg, og hva jeg gjør her i livet, og hva er målene mine, hva er meningene, og hvor skal jeg hen, og så videre. Så det er liksom sånn, de store hele, noen av de tingene som jeg vil på en måte se på i dette horoskopet. Så jeg føler vi har på en måte fått liksom spaden inn under de viktigste temaene her, og at det, når det er en sånn en litt sånn ensidig tolkning, så er det lett å komme, det går an å ta feil, absolutt, så en bør ta høyde for det, og derfor så legger jeg altså vekt på å ha en dialog i en konsultasjon, fordi det er mange ting som en på en måte trenger en tilbakemelding på, fordi at disse konstellasjonene, de kan uttrykke seg på mange forskjellige måter, og kunsten er på en måte å kunne se på modifiserende faktorer, hvordan er det, fordi altså, horoskopet er en helhet. Ok, så det var altså mitt bidrag til å hver på en måte kommer en jomfrus nøyaktighet og sans for detaljer og passerer gjennom hennes kritiske nåløye, prøver å komme henne her i møte og håper at dette kan på en måte, at dette er til hjelp og at hun på en måte vil få fram Venus-energien sin og få nettopp de lyse sidene av horoskopet, de til å på en måte få de bli mer levende og komme fram i lyset, og at hun har masse på lager her, men hun har altså noe som på en måte har definitivt hemmer henne, og som det er meningen at hun skal på en måte kunne overkomme. Så det handler om å bli litt god venn med Saturn her, og Saturn handler jo da nettopp om at vi skal ta ansvar, vi skal ha leve med integritet, og så videre, og det som er med Saturn straffer oss når vi slunter unna, men altså Saturn ærer oss og gir oss autoritet og selvrespekt når vi på en måte gjør våre forpliktelser og på en måte lever med integritet. Ja. Så her er det noe alle skal lære av, den rollen som Saturn spiller i våre liv. Ja, ok. I det store hele et interessant og spennende horoskop som de fleste liv er ofte et uttrykk for. Ja. Og at det er alltid mer å se, men det var i hovedsak det som jeg har by på i denne sammenhengen. Så jeg håper at dette var nyttig, og at det er mer å lære i astrologien, hvor du aldri blir utlært. Ha en fortsatt fin dag.